Norwegische Botschaft, guten Tag. Ja, god dag. Har jeg kommet til den norske ambassaden i Ja, norsk Tyskland? ambassade i Berlin, ja. Ja, god dag, du. Det er Frode Vangen som ringer deg fra Alta Camping. Nå skal du høre det at jeg har vært i kontakt med noen tyske turister i dag. Ja. Som det er noen bobilturister eller noe sånt. Ja. Som sier at de skal komme og bo opp hos oss på Alta Camping. Ja. Og så har de oppgitt dere som referanse, altså norsk ambassaden i Berlin. At dere, for de snakket om at de skulle bo her gratis. Gratis? Opp hos oss, ja. Så de har oppgitt dere som garanti for, nei, for nei, dette nei. Her. Betyr det i praksis at dere da betaler regningene for de 14 dagene? Du skjønner, vi har hatt en litt eldre mann. Ja. Var det en ja, litt eldre? Han virket kanskje noe eldre, ja. Det var... Han har ringt her i hele dag, og han skal ha gratis mat, og han skal ha gratis camping, eller han skal ha alt gratis. Så han mener at han skal bo gratis i 14 dager hos deg, Anna. Men det eneste vi trenger fra dere da, det er jo en sånn faksbekreftelse da, på at dere garanterer for dem. Ja, men vi garanterer, kjære venner, ikke for noe sånt. Å nei, for at de var 41... Han er helt tullete, han. De var 41 stykker, og de skulle bo hos oss... 41 stykker? Ja, i noen x antall bobiler, 11 bobiler eller noe sånt. Nei, kjære venner, det har ikke vi... Altså, nei, det er helt ukjent for oss, altså. Da må han sa de skulle på middag til dere i dag, så da kan vel kanskje dere bli enige om hva dere gjør da, eller? Nei, men kjære venn, dette her er en helt skrullete mann, som kan jeg ikke tro det, at det kan stemme. Vent litt grann. Nei. Det skal være middag her på ambassaden i dag med disse folkene. Nei, da han har ringt 3-4 ganger, så kan ikke vi komme 41 stykker og ha middag hos dere i ambassaden og prate litt om reisen. Og jeg sa at det går ikke. Så spurte han, hvis vi kjører via Danmark, kan vi da overnatte gratis i den norske ambassaden i Danmark? Nei, nei, det går heller ikke. Nei, du, dette her er helt... Dette her kan du ikke godta, altså, for dette her er bare tull. Ja, ok, nei, for jeg har ikke, noe, har ikke fått noe visakort og ikke fått noe bekreftelse annet enn at den norske ambassaden skulle gå god for de 14 nei, dagene her. Nei, kjære vene. Nei, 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 det er helt feil.